Ja, helt färdig hållt vi att göra inslag nummer 2 om Hallig Andan. Halka Andan. Klockan är 20 kvöld, men jag har slankat mig. Jag sov i en timme här i soffan så att det är. Nu har vi ginnit en tur så att det skulle vara väl fyra. Och så vi får ta som Hallig Andan, Anna Lötto, 21 uppenberingar om person Heilags Anda. Som lyser klart at vi har vi en person att göra, tar vi tås om Hallig Andan. Och vi inte bara tås om han, men vi har vi han att göra. Alltså vi har vi skifter vi han. Och tar vi det till så när vi tror i öjnigheten att god färger näka. Så jag vill några karakterträck, några söjer vi honom. Så är det en söja av gode. Och är det en söja av gode, så vi kommer till ösne sinen och Hallig Andan. Och så jag vet att Jesus är så lös, speklintor, nøyer, høylavur, elskande. Ja, så är det galdande för hina personerna röstne. Så jag vet så jag vet i Bibeln att Hallig Anden vill lustur som en dikva. Så är det inte tilvildarligt at Guds ord veler dikva og ikke kraka eller noe annet. Når det er en dikva. Hvor dikva? Ja, vi kunne hitje på dikvana og lære noen ting om Hallig Andan. At han er så og så. At vi er hitje på dikvana. Og Guds ord kallar, eller lyser Hallig Andan som vatten. Ja, studera vatten, hugsa om vatten, og du sagt noen ting som ei kjenner vatten, og så kan du lyse Hallig Andan vid hui. Og ta i så her tingene, også olja og vinter og andre ting, som Guds ord lyser om Hallig Andan. Og så får vi da suttja hver virkene hese tingene heva. Ja, så lyser det henne om person Hallig Andans, og i løyvene til en tryggvande. Og hese tingene som Hallig Anden gjør, de gjør soneren øsne og fægeren. Til at Hallig Anden agenturen, varst du. Han agenturen til Jesus og fægeren. Altså, tja öllum tryggvande, vi bia tekniskt øya vi bia til fægeren i Jesu navnet, det vet vi. Men vi vet at Jesus okra brauer, og han har flest okkon, og vi elskar han, så det gau Jesus. Og så vi til i skriften, ja, vi så til at Stefanus, da han ble støynavur, så sier han, gau Jesus, takk om at i andamunnen, kære Jesus, takk imot i andamøynen. Jesus? Hei, altså Jesus, høyre Jesus han ber, jeg selv han gjør han til. Jesus er god. Han ber altså til Jesus. Men kunne vi be til Hallig Andan? Ja, selv han kunne vi til. Og kunne vi som tryggvande be til bare god? Selv han kunne vi til. Og tar vi be bare hvis du frelstor og Guds ande bor ut der, og du sier gav god, så høyre alle trutjer det. Men òsne om du ber til Jesus, alt det som nærste Jesus, det nærste òsne fægeren og Hallig Andan. Jesus verre vi nekka, så fægeren òsne verre vi nekka. Og handlar god, og på nekra måte årsaka av akkurat bøn, så det ikke bare Hallig Anden og god fæger og god sonen ikke vidt avdøy. Nei, det fyrir jøkken tar atler. Men Hallig Anden agenturen. Det vil si vi bia, og akkurat bøn fyrir opp til himmels. Hun fyrir opp, helt opp her, framfor Guds trøvn, og hun fyrir jøkken Guds høtt. Hun fyrir jøkken hoan av god fæger. Hun fyrir jøkken hoan av god sinne.
Og hvis du så en avgjør fer fram her, ja, han skal få bønnarsvær, så kommer det svær nyer. Og han som virker det å gjøre det, han som fremer god fægersens vilja, hvis du tar for i jøgn og Jesus, og jøgn og Jesus til Guds, vi leser det ofte i King James, through Christ. Jeg vet at Bibelen er så Dal Victor sier, vi Kristi, men through øyla nekv grøyere. Det vil si at det i jøgnen, du kommer, skal du inn i et rum, så kommer du i jøgnen og hår. Du kommer i jøgnen, ur øynen inn i et annet, og kommer du ikke inn i jøgnen hårene, så slipper du ikke inn. Og Jesus er håren, vi kommer i jøgnen han, men vi skulle være ui andan. Det er lest i oppenberingen om Johannes, at han var og herrens deg, han var i andan og herrens deg, ui andan. Efesus brev sier at vi øynen anda, her vi finne et gang til feiren, jøgnum, sånn. Skal du vise det her? Men færre, det lyser av spåren, og Arvid er byrja i her, det vet jeg at det er ikke. Men det er alltid godt å lykke, prata og lykke sinter om meg for gongt. Ikke? Ja. Hver er det testentur, lykke? Ja. Efesus 2:8. Du at jøgnun han, vit, bæirparstar, heva etgångt vi øynun anda til færen. Jøgnun Jesus, heva vit bæirparstar til seg jødaner og høytninganer, etgångt vi øynun anda til færen. Så det er jøgnun Jesus, vi andanon til færen. Halleluja. Her sørst du 3 øyntene arbeida saman. Halleluja. Her jeg beder om at hesar her 21 oppenberingarna om personhøylags anda må gjerast livande fyrir ta frelst og tryggvande som lust etter sin her, og at dette må ryka torra kristen liv, må ryka torra godsbadna liv, og at de må få egen oppfyrir her at heilig anden er en person som er a gjørn i det, og er det frelst så bor han uittøymon, og han er teg, han er tjatøymon, han kan loja deg, han kan tala til deg. Og han er en person, han er ikke en personlig kraft, men han er en person, han øyder oppgaren, og andre ting, og derfor at jeg sutter her i kvalt, og lærer om han. Og jeg beder om at dette må bli størst for dere, og egen må være oppleten, vi må sutte her, alt det som tøyt år lærer dere om heilig andan. Og i Jesu navn, salva egene, og salva øyrene, og åpna hjärsta, av tusen lustar, i Jesu Kristi navn, og gjer med øysene føran for at tåsa grått og vel, og i Jesu navn. Amen. Personer halg andans. Kvør er halg anden? Nummer 8. Han er Jesu ande, og han er Krists ande. Rom 8:9. Men tid er ikkje i kjøtenen, men i andanen. Så vere at ande Guds dvøljist uitikken. Nu, nekra mever hev ikkje anda Krists, han er ikkje øyne hansara. Først sier han anda Guds, og så sier han anda Krists. Ja, du måst hava anda Krists, og ande Krists er ande Guds. Han måst du hava, det vil si han må være ut der. Er han ut der, bor han ut der, så er du Guds baden. Bor han ikke ut der, så er det at du er ikke frelstur. Han kan ikke flyte inn i et tempel, til likam er et tempel, og til øyre å være Guds tempel. Til øyre å være Guds tempel. Og tja øyne fleste mennesker er det Guds tempel, her bor Guds ande her. Og det er ande Krists som bor i okken. Halleluja. Nummer 2, han er ande færsens.
Heilig anden er også ande færsens. Heilig anden er ande Krists. Rom 8:9. Og i Matteus 20:20 så vi at han er ande færsens. Matteus 20:20. Til at det er ikke tid å tale, men ande fægerstikkere som taler ut ikkom. Ande vi stauren A. The spirit of your father. Det er ande fægerstikkere som taler ut ikkom. Heilig anden er ande Krists, han er ande Guds, han er ande Krists, og han er ande fægersens. Men øyn og samme anden. Nummer 3. Han er 3 personer i 3 øyntene. Fægeren og soneren er i himne. Heilig anden er av hjørne. Lad oss lese åpenberingen av 22:16. Åpenberingen 22:16. Og anden og broren sier kom. Og let han som høyrer sier kom. Og let han som er tistur koma. Og hver som helst du vil, let han teka luftens vatten for åndsje. Anden og broren sier kom. Anden og broren långjast etter tog at Jesus skal komme atter. Men anden er òsne i himmelen. Det så vi det første Johannes brev 5:8. At det er trutjer som gjør fragrøying i himne. Åre, fægeren og halvdjanten. Halvdjanten er òsne i himne. Men han er altså en særlig en hatt av hjørne. Han er av hjørne mer enn hva god soner og god fægeren er av hjørne. Tar er jo fysisk, tar er jo verilige stater i himmelen. Men er god som ikke hjørne? Jo, han er. Men oi og vi, personene har lagt anta. Halleluja. Så leser vi gjerninger av apostlene, 6:55. Gjerninger av apostlene 6:55. Men han, verande fotlur av halkaandanen, hugte opp støvfastligane inn i himmelen, og sa dord Guds, og Jesus standande vid høyre hånd Guds. Det vil sige, God fægir, God sonur, stender honom til høyre handar, og oi Stefane er halvdjanten. Han var fotler av halvdjanten og hukte opp. Så her hever du 3 øyntene, men halvdjanten bor i Stefane som der her støyn av. Så han er å gjøre noe en særlig en hatt, og i tom tryggvande. Men han er også utanfor jokken. Så han kallar mennesker. Han kommer til deg. Hver som helst. Halleluja. Han er auhefter. Nummer 4. God er øyn, men trudger personer og i øynare øynt. God er øyn, men trudger personer og i øynare øynt. 1. Johannes 5:6. 1. Johannes 5:6. Tu er teir trudger som gjeva fragrøying i himne, fægeren, åre og halvdjanten. Og hesir trudger er jo 8. Tar er 8. Tar er ikkje øyn. Jeg har også den gamle dansko her fra 1640, og disse 3 er 1. Det er ikke disse 3 er 1. Nei, disse 3 er 1. Tar er 8. Ja. Tar er 8. Det vil si tar er 8. Tar kommer sammen til 8. Tar er bundner. Tar tenkter. Tar er ein god, men tror ikke personer. Ja. Fægeren er god. Soneren er god. Halvdjanten er god. Tar trudger saman er god. Møter du gode sine, så møter du gode. Møter du gode fægir. Moses møtte gode fægir oppi av fjallene. Han hei hovedsakelig vi god fægir a gjerra. Og vi ser at i gamla testamentet,
så var det huvudsakliga god färger tar så. Ta i fjällskalv och en eldur var här och luren leva ju allt det. Det var god färger huvudsakliga. Men och så kommer Jesus, så viskar han. Och tror jag 12 år gör nu så för han till himmels. Och så sänder han hela andan. Men oj och vi att Moses mötte gode, så mötte han också Jesus. Då Jesus säger i Johannes 8:8, avren Abraham vär, er. Ta tog där upp steinar, att var steina han. Det visste då att det var Guds spott. Till Guds navn er. Og i Mosebok, Exodus 3:14, stendur at han skulle säga har sendt meg. Så god øyder Og Jesus sier fer at han fer og her sier han avren Abraham vær. Han sier seg være god, og han sier seg være Jehova. Indirekta, eller direkta for jøden, til at Jehova merker Ja. Så det at, men det var personer Guds fægers, men hver jeg for god viser seg, ta i god arbeid, så en personer agenteren, men hinner henga vi. Tog det Jesus sier, at han som er se med, hever se fægeren. Og han sier at versene som gjør det, gjør ikke av meg selv, men fægeren som og i mer bor, sier han, gjør versene. Det vil si at ta Jesus tjekka gjør, så vær god fæger og i honom. Ja. Egentlig og vi holder andan. Så når hun græter sammen, det hun ikke sammen, vet du. Men det jo 30 personer. Nummer 5. Tar hava hver sutt embete, men arbeider alltid saman og vi sama måle og sama vilja. 4 Korint 12. Fyrra Korint 12, 4-6. Nå til imisløykar av gavun, men en sami anden, og til moner av fyrsidingun, men en sami Herren, og til imisløykar av virknavun, men ta en sami god, som virkar alt i ötlun. Vi tar to som heter fyrr. Imisløykar av gavun til nøy gavun, men til en sami anden, til han som bøyder ut. Ter. Og til moner av fyrsidingun, for der fyrsidingarna fyrsidingar embeter, og i Kristi kyrkjo. Vi tås ikke om pavans kyrkjo, vi tås ikke om falska kyrkjo som falkakyrkjona. Vi tås ikke om tar avfrelste prestane her. Vi tås om Jesu Kristi sonn og kyrkjo, som teg, ta samlega tale av tøymon av hjørne, som vera borstrykt til han kjemur. Det teg vi tås om. Til moner av fyrsidingun, men en sami Herren, for Herren her, Herren Jesus. Og til moner av virknavun, men til en sami god som virkar alt i ötlun, tar virknainer her, til virkingen eller virknaveren av kraftagjeren. Og jeg som sammenhengen her. Ja. Halleluja. Så det 17 Korint 13:13. Sötna Korint 13:13. 13:14 omskylda. Nei Herrans Jesu Krist og kærløgje Guds og samfella halga andans vere vi til kun öllun. Amen. Nei Herrans Jesu Krist, til han vann okon nøyina. Til årsak av hans fullgjørda verski at vi kunne få nøye. Tog det nøye i Herrans Jesu Krist. Hon vidkjemmer honom og en særlig hatt, til han som vunnet okkonanna. Kærløgje Guds, kvitt det? Jo, tog at så elskar jeg god heimen. Hvor god det er god feir.
så elskar jeg god heimen at han gav sånn sånn hin øyngittna. Han elskar okkur så nek at han gav sånn sånn. Sart du? Tu er det kærløyde gods, men nå er herrens Jesu. Og samfella halgandans. Samfella. Det vil si at samfella, hva er samfella? Det er at hava samband. Til å relatera til hver annan. Til å tåsa, til å liva livet saman. The communion of the Holy Ghost. Communion til samfella. Så Jesus har vunnet okkur nøyina. God feir elskar okkur til han gav okkur Jesus. Og nu har vi et heilig andan til okkur. Og det som vi kommer honom, det er samfella. Vi kunne ha samfella vi han. Og øya til å ha samfella vi han. Halleluja. Så kommer vi til nummer 6. Menneskjan som er skapa i Guds mynd er øysne døld og troi. Ande, sval og likam. Ja. Vi færa til 1. Mosebok 2:6. 1. Mosebok 2:6. Og Herren god mynda i mann av støvgjerrarinnar, og anda inn i hans nesar lufsandan, og mevor gjørtist en livande sal. God mynda i mann av støvgjerrarinnar, til hans likam, til det fysiska. Han tykker støv, altså mold, støv, dvorst, og myndar en mann til hans likam. Han gjør han akkurat som ur leire, dvorst, og andar inn i hans nesar lufsandan til andre menneskene. Og med vår gjørtist bløv til en livande sval. Her har du likam, anda og sval. Ta i likam og ande møtast, så kommer sval borsur. Med vår gjørtist en livande sval. Ja, det vil si at likam og ande ta i møtest. Det er hver sånne påle, kan man säga, hver sånne sujo, og mitt i middelen her, ta i det møttest, ta kom sval. Så svalen er det mittasta. Men det er nøysene. Tog vi lesa i 4 Tessalonikerbrev 5, vers 23. Og sjálvaste god friarens halgetikkun heilvegis, og er vi god at heilu tykkar ande og sal, og likam, vere varvått avlastande til komu vårs Herre Jesu Kristus. Ande, sal og likam. Ta i det høyre mennesker to som hese tro, så sier det alltid likam, sal og ande. Likam, sal og ande, til at de suttja det fra en holdslig sjønarmie, og de lyser til at de er holdslig. De hokser ut fra holden, de lever egentlig i holden til at de sier det her. Men Guds ord sier ande, sal og likam. Kvoi? Du er god i ande. Og hele anden er ande. Og til hele anden som har uiblåst skriftene og givjaknene, og han ser på oss som anda, sal og likam. Likam er til laksta. Og her døyler Bibelen til Østen Sundur i innere menneska og ytre menneska. Innere mæveren altså er anden og salen, og ytre mæveren er så likame. Så kommer vi til punkt nummer 6. Og det er et ting som er ikke akkurat damer å nevne, men jeg har skrivet det nye her. Disse notatene her som er jo 12 år gamle, 12 år gamle, faktisk. Men det er her at det underliggende året som vi får okkare fra, King James sier okkare, det er et år som heter parakletos, og oi til at det kan hava skjei tøtningar. Og anker det kanskje, det var øyne i Bibelene, vera
ver året tuttel til dømes advokater og okkare og talsmæver. Men vi sutja til at hetta lyser altså nek omhøylig andan, og tar skjei tøytningarnir som Parakletos kan heva, til hese skjei. Nummer 8, talsmæver. Nummer 2, rådgjeve. Nummer 3, hjelpare. Nummer 4, forbiare. Nummer 5, advokator eller forsværare. Nummer 6, okkare. Og nummer 6, ein som stendur her nær. Ein som stendur her nær. Så hese skjei tøytningarnir her, lysa òsne, fyrir okkon, hver heilig anden og hvordan han Og vi vet at òsne fra til fyrre innslagen, at han ber fyrir okkon. Vi løser det her i Romerbraun 8, at han ber fyrir okkon vi veningon som kunne ikke være maltar. Halleluja. Så kommer vi til nummer 8. Heilig anden Guds dult. Vi løser det her i 17. Krønikebok 5, at ha i Salomons tempel ble innvoja, at ha fylltes det av en skudje, og til Guds duldarskudje, tar sjau et skudje, og det var altså Guds ande som flott inn i tempelet her, og nå det vidt Guds tempel, og til òsne fyllt vi Guds duld, vi Guds skudje, halleluja. Og vi kjenner det fra Apostlasøvn, eller Gjerningen Apostlene 2, at det kommer vinter inn her. Men det tar så vind og eldtunker, og ikke hatt det her dård, ikke et skudj, men det bare hvordan heilig andre løser seg. Det hvordan der suttja han. Men det var han som kom. Det var han som fylte Salomons tempel i 17. Krønikebok 5, 11-14. Det var han som kom inn i loftstovene som en vinter, og en mektig susande vinter. Lett å lese det. Gjerningarne 2. Gjerningarne 2 fra 8. Og ta i kvitt som dævren var fullveis komen, var det til vi øynene samljømme og i øynene plasse, og brottelig kom til et ljau fra himne, som av øynene susande mektig vinte, og til fyllte huset her til våre. Så da, hvert fyllte huset, etter ljau, suse og vinteren. Det har du et sus, og ljau kom, og så kom det inn. Det har du et ljau, det kom inn og fyllte huset, og vinteren fyllte huset. Og ta byrstus tøymon klovnar tungur lukka som av elde, og ta settist oppå kvønn og øyne av tøymon. Og nøy på kvønn av tøymon, ja. Og ta var ødel fyllt vi halka andan, og ta gå a tala vi øren tungun, så som anden gav tøym frambor. Halleluja. Ja. Og i Matteus 16, ta i Jesus ombrøtst av fjallen, ta seg der et bjerst skudj, Matteus 16. Og det skudje var heilig anden. Matteus 16. Lät meg lesa vers 5. Medan han enn taleie, så i et bjerst skudj skugga i ivertøyr. Hatt det dårlig heilig andans, at det bjersta skudje her. Ja, og så i en rød ut skudjen som sier, Hesen min hottalska i sonur, og i kvarjen veltoknavur, høyre til han. Og 4 Petrus brev 4:14. 4 Petrus 4:14. Om tid veri håaier fyrir navn Krists, glæger tid. Tøy at ande durdarinnar og Guds kviler oppjatikon. Han kviler, tar vi være hoa i for navn Krist og en særlig han hatt, og det kostar okon, og vi halde ut, vi bakker ikke, vi bera det,
så kviler han på oss på en særlig hatt, en tungan hatt. Særst du, i gjerningen av apostlene 2 blev der filter, og så får du ut av prætika, og så kom møtstøva. Der fikk opp forbo av prætika, der var tikkning for rå, og fikk nokta og alt det der. Men så samlet oss alle brøvner og bau om dirve av prætika, og bau om nøye, og bau om at under måtte hente. Og så fra kapittel 4 så gjør vi til at det stender at større nøye var i tøymen. Til oss at hadde møtt ikke nøye, til oss Guds heilige anda, Guds kraft, og i Apostlasøvnen 2. Men så kom møtstøva, og tar rund og ikke, tar bakka ikke undan og i bengjelse, tar forsett og prætika og knapt det så gjør vi til at det var større nøye. Så til at heimeren gjør oss møtstøv, men hvis vi halde ut og pressa oss jøkken, så får vi bare større kraft. Halleluja. Ja. Nummer 9. Heile anden omsider krafterna. Han ikke av personlig kraft, men ein underfotler personer. Ein personer hever vit, egnan vilja og egnar kjensler. Alt detta hever halvtjanten. Altså en person hever vit, og han hever sin egna vilja, og han hever sin egna kjensler. Hever han ikke det, så ikke en personer. Det hever Jesus jo. Og hever heilig anden det, hvis du sørst til i Bibelen at Bibelen klart sier at heilig anden hever sin egna vit, sin egna vilja og sin egna kjensler, så han en personer. Og det så vidt. Han hever vit, Gjerninger av Apostlene 15:28. Gjerninger av Apostlene 15:28. Tog at det tøktist godt fyrir halgandanon og fyrir okkon, at leggja og påtekon onga større byrre enn hese neio ting. Det tøktist godt fyrir okkon, eller fyrir halgandanon og okkon. Det vil si at apostlaner kjento vilja halgandans, og tar høttu på øynlanda måta rafør seg vi han. Tar høttu fasta og bygge og kjent, og tar vår samter og i andanon at hetta var det. Og tar høttu finnes det fra hele andanon, så som skulle det være. Og i sin spurningen her, og i Gjerningen av Apostlene 15, tar jeg apostlaner samnaust om høydningafrelst, hvordan det skulle oppføre seg. Nei, det skulle ikke omskjere seg, det skulle ikke halda mauselov for å være frelst, men bare halda seg fra hårdømme og fra ting om kvaldom. Ja. Særst det tøktes godt for halgandan og for okkon. Det vil si at hele anden hever altså, det tøktes godt for okkon og hånden. Ta hever man tinkast, ta hever man tås om tingene. Ta hever hele anden vit. Ja, men det hever han jo. 4 Korint 2:20. Korint 2:20. Men God hever åpenbæra okkon tøyr vi andasøynun, til at anden rannsækar allar luter. Ja, hinnar djup og luter Guds. Anden rannsækar. Skal du rannsæka nekka, så hugsa du. Ja. Og òsne her i vers 13, hverja luter òsne vi tala, ikkje i åren som visdomur manslærer, men som halvtje anden lærer. Så han gruntar, han rannsækar, til han hugsar. Og så det som han lærer, det som han ser og i gode, det lærer han okkon. Han lærer okkon tar lutnar. Halleluja. Heilig anden hever sin egna vilja. 4 Korint 12:11. 4 Korint 12:11. Men öll hese virkar hin øyne og same sjálve anden, døylandi ut til kvann mann fyrir seg, eins og han vilji,
Eins så han vil altså. Eins så han vilje. As he will. Det vil si at han hever sin vilja. Han døyler ut. Han ser embete og i tru øynden at han omsider nøygavner. Vi løste det her i vers 4 og i 4:12. Nu til imenslager av gavun, men en sam i anden. Og det stender også her. Ja, det er verset som vi leser her. Øtlig så virker hin øyne og sjálfu sam i anden. Døylandi ut til hver mann fyrir seg, så han døyler ut til hver mann fyrir seg, og så han vil. Det vil si, han hever sin vilja. Han vil arbeid av tog, av nøygavnen, og en særlig en hatt. Ja. Og så det at han vil kjensler. Hele anden vil kjensler. Halleluja. Og i Rom 15, 30 stendur. Nå bønetekum brøver, fyrir Herrans Jesu Kristi skilt, og fyrir kærløyga andans. Kærløyga andans. Herrans Jesu Kristi skilt, og kærløyga andans. Heile anden hever kærløyga. Hva elskar han? Okkon. Kvist det? Kan han ikke elska okkon? Det gjør han. Jesaja 3:20. Jesaja 3:20. Men tar gjør du opprøst og nøvdu hans høylaja anda. Tøy vær han vendur til å være tåra futjende, og han bartest i møtetøymon. Tar nøvdu at nøyva til å gjøre en sorg, til å gjøre en treja, til å gjøre en fortre. Og til tess å kunne være nøvdur i vrøver, i nøyvestavsnir, så er du kjensler. Han er kjensler. Efesus 4:30. Efesus 4:30. Og gjer ikkje Guds høylige anda sorg. Hver vi til der og innsikleier til endurløysingar dagen. Gjer ikkje Guds høylige anda sorg. Han kan få sorg av renkun frambore tja tryggvande folkje. Og det kan han få sorg av. Og det stender her, det skulle vi ikke gjøre. Så han hever vit, han hever vilja, og han hever kjensler. Ja. Nummer 20. Åpenbering nummer 20 om personhøylig andans. Hauast egnan vilja, så arbeider han i samrøye vi fægeren og sonen. Det sutja vi i Rom. Legg meg ikke til at vi sier ikke ut og leser luft. Alt som vi sier, talenter i skriften. Skriften sier hetta og hetta. Hauast egnan vilja, så arbeider han i samrøye vi fægeren og sonen. Rom 8:22. Og han som rannsakar hjørstene, void kvat hor andans av til at han gonger i forbøn fyrir hinnun høylavu, samsværande vi vilja Guds. Høyla anden gonger i forbøn, til konteksten herfra, vers 26. Som løs anden og hjelper okkar av veikløkon. Ja, han byr fyrir okkon, skjønnøyd. Men til samsværande vi vilja Guds. Og Guds her, til god feirs. Det vil si at han hever sin egna vilja. Det så vi her i 4:12. Men det samsværande vi vilja Guds. Det vil si at tru øynden arbeider saman. Tar fær ikke i hver sin retning. Tar spenn ikke hver sin vei. Lukka sånn, for handa vi. Nei, til samra. Tar av øyn ho. Øyn vilja. Men tar hava hver sitt virke, hver sitt embete, hver sin i økjer, men tar virka fyrir til sama. Tog jeg tar og en god,
og da jeg sier tøyr, så det omgang de trutje godar, men trutjer personer. Halleluja. Nummer 11. Vi skapanna høttu tar kvørsut embete. Færen talaje, han sier til dømes verljøs. Færen talaje, han kommanderar, han skipar. Soneren gjørte færsens vilja. Soneren gjørte færsens vilja. Ja. Hvis vi færa til Johannes 8 til dømes, så var det året. Færen tala i året. Og året skapa i. Og i byrjan var året, og året var tja gode, og året var god. Hinn samme var i byrjan tja gode. Öll ting var gjørt av honom, av forin honom, åren. Og utan han var ikkje nekka ting gjørst som var gjørst. Ja. Det var året som skapa i, men det var god som tala i året. Men så stendet det her, så har vi skrivet her, Heilig anden var kraften som året arbeid saman vi. Anden svøyma i av vøtten og lesa det her i Genesis 8. Og god fægir tala i, og her kom Guds år ut. Og anden var kraften. Så sagt du at i skapande arbeid God fægir, God soner, God heilig anden saman til å skapa. Ja. Og til nekka luknande suttja vi òsni ui, hvis vi færa til Hebreerbrevet 8. Ja. Hebreerbrevet 8:3. Eller låt oss läsa bara från 8. God som til mengar tøyer og mengar hatter tala i farnare tøy til fedrana vi profetunum. Hevur hesum sustu døvun tala til okkara vi sine søgnum. Og kvann han skipa hevur arvinga til öll ting. Vi kvarjun òsni han gjørte veraldenar. Kvør verande bjartløgin av dort hansara. Og uttrykkeliga mynden av personi hansara. Og haldandi uppi öllum tingun vi åre kraftar søgnar. Vi åre kraftar søgnar. Sørst du? Kraft, år og kraft. Han skapte det vi åre søgnum, og anden svøyma i her. Anden skapte det òsne. Høyla anden. Og han heldur det oppe. Vi åre kraftar søgnar. The word of his power. Hvor er kraften? Det høyla anden. Ja. Og vi kan si at året vil lyst som en personer. Jesus hever et navn som òsni øyder Guds år. Og han heldur det oppe. Enn i det vi året kraftar søgnar. Det som han har skapt. Halleluja. Nummer 13. Heilig anden talar i samsvære vi Jesu talo. Heilig anden kommer ikke ved en nudjum båskapet. Som du sagt i katolske kyrkjene. Og ditt og datten, nei, det er ikke, tar tilskriva alt mulig til Mario, hoksa der. Fatima, ditt og datten, humbuk og bras, satanist skvaldur. Ja, heilig anden talar i samsvære vi Jesu tal, og han skal lære okkon alt. Johannes 14:26. Johannes 14:26. Men okkaren som haldjanden, kvann fægeren vil senda i navnemøynun, han skal læra tikkun öll ting, og føre öll ting til minnes tikkara, hva som helst jeg har sagt tikkun. Han skal læra okkun alt. Og nummer 2, han skal minna okkun og alt som Jesus sier okkun, òsni Johannes 14:26. Han skal velløye okkun til allan sannløygan. Johannes 16:13.
Johannes 16:13. Hvordan enn tøy han, sannløkans ande kommen, han skal løya tekkun inn i allan sannløyga. Han skal løya okkur inn i allan sannløyga. Og det ikke en annan sannløyge enn Jesus sannløyge. Jesus sier at han sannløygen, Johannes 14:6. Så at hele anden løyer inn i allan sannløygan, til at han åpenberer okkur mer og mer hver Jesus Og det ikke udom skriftene. Nei, det er en opplæting av som ting som alltid har vært. Som Johannes skriver, det som skriver, det er ikke noe nytt. Det er ikke nytt på. Det er det som det har hørt, det kjenner det. Men det er opplæting. Du vet. Det skal inn fram ur seg sjølven. Det er en opplæting av tog som langt er givet. Og han skal tale til som han høyrer, til hvor jeg i sin samme versen. Til at han skal ikke tale av seg sjølven, men hva som helst, han skal høyre. Han skal høyre, det skal han tale. Og han vil søgne til noen ting som koma skulle. Søgne okkur ting som koma skulle. Ja, men det hendte oss nu, tja Johannes ut i Patmos, han sa allan endan. Han sa, Jesu at du kom inn i tusenarrujju og inn i evenløygan. Og i gjerningen av apostlene, ta her kom en hungersnei, og her var en profetur, Agabus, han sa det her, vi andan. Og det hender østen til det at profeter, vi andan, som bier og fast og søkja god, få ting å vite, hette og hette for å hente. Og det er for at velja og hjelpa og verja godsfolk at Guds ande gjør det. Ja. Vi er jo her. Det som koma skal han kunngjøre okkon, Johannes 16:13. Han dør med til Jesus, Johannes 16:14. Han skal dør med til meg, tog at han skal mottake av munnen, og skal syna til kun til. Ja. Han skal syna okkon til. Han skal mottake av munnen, og skal syna til kun til. Det vil si at vi sutja mer og mer alt det som bor i Jesus. Så han mottaker, og det som han høyrer, hva høyrer han? Jo, han høyrer i himmelen. Og det kunngjør han okkon. Halleluja. Men som hun sier, og i trav i Guds år, og innanfyrir Guds års rammer, ikke udom. Han tekur av Jesus her, og kunngjør okkon. Han skal mottake av munnen, og skal syna til kun til. Nummer 14, oppbering nummer 14, det vil si at under summen av som punkten er jo 5, 6, 6 punkter, så er rettelig negv. Nummer 14, han sannfører heimen om synd, rattvus judæum. Ja, han sannfører heimen. Ikke okkon. Vi er langt sannført, men han trygglast vi heimen. Om synd, tar synd, om rattvuse, hva du ratt er. Og om det, fortsetter du visen her, så vil hetta til hva ende. Det vil si at han trygglast vi heimen, og man venter om. Johannes 16:8. Ta i han kommen vil han og ratta seg til heimen om synd, og om rattvuse og om det. Om synd av tog jeg tar trygg vi kjame, om rattvuse av tog jeg til fære til færesmunds, og til suttja meg ikkje møyra. Om det av tog jeg prinsuren av sin heime er dømtur. Nummer 15. Han var sendur til gjerrar og i Jesu navne. Johannes 14:26. Men okkaren som er halvtjanden,
hva færen vil senda og i navnet munnen. Og i navnet munnen, ta i nekka og i navnet og tja en øren, så kjemur tu og i hansara rum og sted. Tu kjemur du kjemur og i navnen og i kraften og autoriteten. Eller du virkar egentlig fyret han som sendte du ta. Til akkurat som en sendiherre. Og en sendiherre, han omboar til landet som han fra, og i en øren landet. Ja. Og så det vi har i andan, men han kommet altså i Jesu navnet. Og Jesu navnet. Ja. Heilig anden altså Jesu Kristi vikarer og gjør. Han Jesu Kristi vikarer. Ikke paven, etla nekar annar. Det heilige anden som Jesu Kristi øynaste vikarer og gjør. Ikke paven. Nummer 16. Jesus sier komo heilige andans kommet til tikkara. Johannes 14:18. Jeg vil ikke etterlette tikkun ukkanarleisar. Jeg vil komme til tikkara. Det vil si at oi tog at han tåsar komo heilige andan, sier han til at jeg kommer. Tog at heilige anden, som vi lauser her i Rom 8:9, han antikrists. Han antikrists. Andegods antikrists til øyne sami ande. Og ta heilige anden kjemur, så det Jesu ande. Det ikke en fremmedere ande. Og vi kjenner han seg ikke Jesus Kristus komna i kjøttet. Vi kjenner han seg ikke Jesu blau, Jesu Kristi navn. Ja, så det ikke heilige anden. Så det ikke heilige anden. Ja. Jeg kommer til lykkere, ja. Han jo Jesu ande, og han Krists ande. Rom 8:9. Nummer 16. Han åpenberer okkon og i åren, hvert okkara augen, giv okkon av gode. 4 Korinth 2:12. Han åpenberer okkon og i åren, hvert okkara augen, giv okkon av gode. Sørst du? Han bor i okkon. Ikke størst. 4 Korinth 2:12. Nå vi hava finnje, ikkje anda heimsins, men andan som av gode, at vi måtte kjenna tar loter som frutt givner til okkara av gode. Det som okkon givi av gode. Altså, anden given okkon av gode. Nå vi hava finnje, ikkje anda heimsins, men andan som given av gode, at vi måtte, at her året her, at vi måtte, det merker fyrir at vi måtte. At vi måtte kjenne tar loter. Det vil si at heilig anden bor i okkon, fyrir at lære okkon at kjenne tar loter som givner okkon av gode. Ja. Ja. Men det alt vi året nå, det ikke utan året. Det vil si at hvis du tja en avfrest menneske å få Bibelen og lese, det avrekv, og det skiller han ikke til skole for egen. Det må være endefødt. Ingen avfrester som leser Bibelen hever størvis frakt av å lese henne. Det tungt. Men ta i det blir frelster, og ta i høyde anden kommer inn, og du tar først å lese, så ljus og liv over hver regler i Bibelen. Hver linje og hver verser. Du elsker det. Du får ikke nok av det. Halleluja. Han åpenberer okkon i åren hva er okkara ågen, giv okkon av gode. Nummer 18. Halge anden som vinduren. Johannes 3:8. Johannes 3:8. Ikke underfullt? Vinduren blæsur hver honom lister, og du høyrer sljau av honom, men kanst ikke sia hver han kjemur,
og hver han fer. Såløs hvert han som føtter av andan. Sjalt man tåsar her om han som føtter av andan, men det tog at han løtter av andan. Anden og gjennom virkar. Du varst omgang du hver for det henta. Jeg kom gengande hjem fra arbeid i kvalt, vi hunden hon. Og så gengande jeg fra boi, og så knappt han, så for hunden lukka som av vennen, han holdt seg på en mann, og så kom jeg prate med den mannen her, og han bjør meg inn til te, og så setter han brei av bord, så etter noktre her bare. Og så prater jeg til, jo, heter en tryggvande mevor, og vi prater her en halvan time. Men ta jeg her sitter jeg en luttla løtto, og ta jeg hitje på den mannen, så kommer kraft i høyre arm. Det akkurat som en hånd teker armen til meg. Og armen blir alltid elektrisk. Og hele anden sier, du må spia for noen armen først ut. Det har de bare. Og jeg følte en øyelig kraft. Og så kommer vi prate til for alle mulige, vi prater altså andalige ting også. Men så er det hvordan kvart bia for altså ja, men så er det altså när i natta løtan så sier jeg skulle ikke bia. Når måte til bia. Og så lytter jeg bare hendene opp og begynner bia. Og prøyser og bia sin til prøyse. Inntil man merker til at Guds nerver her det vorst. Og så blir jeg, og ta i merke Guds nerver kommet, ta ferdig spekler ut til lansere, og legge hånden av høtte, og begynne bia. Og ta jeg bia noe lilla løtto, så merker jeg at kraften vil fra. Jeg merker det. Og det avvirker meg, hvert jeg bia, hvordan jeg bia, og hvert jeg sier ta. Ta sier noen særlige ting. At holde anden, eller at Gud skal salve han, og styrke han, og fytle av, du vorst, og fytle av, og styrke han. Og jeg blir kanskje 2 minutter, og så setter jeg meg nyer. Han lærer hånden og i båret sier, hatt hei er bruk for det. Hatt hei er så bruk for det. Og hva til lengst siden nekker du blir for meg sånn her. Og hva hendte? God visste meg hva han ville. Hvor heldte du jeg fikk seg kraften i armen? Det er at hans innere batteri var avlada. Han var blitt trøttur og vøykur i sin innere menneske. Og God kan bruka en annan brauer vi hand og anlegging at styrkja. Styrkja. Det er så. Halleluja. Ja. Ja. At styrkja hans innre menneske. Vi durt. Og hatta kunne vi bia om, vi kunne bia for hver øren, tjena hver øren på andamatan. Ja, altså kraft kan det er ikke endelig til at kraft fører ut ur mer, men det kan da for så vidt være. Altså kraft fører ut ur Jesus. Han kjente jo også her at magn var ferdig ut ur honom. Ta i han pibrande, konan kom atan fra og tog i falden av kappa hans her. Han går nærme meg. Han følte det, kraft var ferdig ut fra honom. Det var ikke så sånn jeg følte det, men til at heilig anden bo jo i honom. Men her måtte ladast opp, her måtte styrkjast, stimprast. Og det kunne gjerast vi hand og anlegging. Men til øysene til at man byr så som anden løyer. Hvis jeg bare får og ber en lenga bøn etter min egna høtte, så har jeg ikke vært styrstur. Og så kan det også være sånn at hvis jeg selv fann på det, ja, så gav hun hva be for noen. Så har det bare vært en hyggelig bøn.
Men særst du tar du lever oi gode og vi gode, og han sier vitte. Min kraft er til stegar, legg hånd av han, og be for noen. Hvor er det ta som arbeider? Ta det hele andre som arbeider. Vit her, han brukar det. Hvor velsigna han? Hvordan kunne jeg be akkurat sånne setningar, og så akkurat som han, som för in i hjärsta och låste han upp och lytte han upp och styrste han och så rätt. Ja, men det har det effekta. Ja. Effekta. Efesos, ja. Et lærte ja, jeg må lukka slutja finna det. Ja, men det var point her. Det var jo som å oppnå. Det var bare at egnet dotters nyra retta verset på en Efesos 3. Efesos 3 fra 14. Fyrir hesa grund bøgge knæmøyne at fægir vårs Herre Jesu Krist. Han bøgde knæsøyne det vil si motveis. Fægir vårs Herre Jesu Krist. Av hverjon høyla familjan og himne, og a gjør vir nevnt, videre kalla etter gode, videre hansara, at han ville vøyta tikkun, samsverande vid røygdømanar av synne durt, hos durt, hva er det? Durt er høyla anden. Samsverande vid røygdømanar av synne durt, at vera styrstar, vi måtte av synnen anda, og i hinnun innara mann. Paulus byr fyrir Efesus-mannen at God måtte vøyta taimon samsverande vi røygdamannar av sinne durt, God røyker i durt, at vera styrstar, vi måtte, det vil si with might, det vi kraft, av andasunnen, til halve anden som virkada, og i hinnun innara mann, ut i økara innara menneska, styrstja. Omkring det føler man inni ui her, nu har vi fått styrst jatter. Omkring det føler man, at man trøytter. Jeg følte det, jeg sørste vi Jack og Sirigøte, og et kveld. Jeg størte sin for Sirigøte, akkurat som jeg sa fyrir meg, det var her, bygden er her, gøtt og her, det føltes så tungt søste for Jack her. Akkurat som en barriere, eller tyngre gang her. Men så følte jeg kvalte. Ikke problem. Fotlar styrke. Så følte fotlar styrke. Og bare, det var akkurat som at purasta er uvinneligere. Og det kom og alle opp, altså det kom og det var annakvart hus, du vet, folk var utanför och sån, men för följde en stink och sådär, onkel säger onkel hugde, det bara detta hitcha så snett jag på en, det kan också göra till att man missar mot det sånt där. Jag måste inte mot det av nökrum, purasta oövervinneliga. Och vad var det? Det är hela anden här, spänt en upp, stämpla en, gjort en stand, til tog. Han styrst med vi kraft av sinne dård og innen innere menneska. Halleluja. Ja. Hver er vi? Ja. Ja, er pura for av spåren her. Ja. Vinteren, ja. Johannes 3:8. Vinteren. Så vinteren 8, 2, 3. Nummer 8. Au utraknelig i ratninge. Du var ikke hver han kommer og hver han fer. Han kraftmikkel i rørslo. Gjerning Apostlene 2. Et mektot, en susande mektig vinter. Det var ikke bare en vinter, det var ikke en naturlig vinter som blåste. Det var hele anden. Kraftmikkel. Fyllt i huset. Han kraftmikkel i rørslo.
auheftur i virkene. Han auheftur. Du kanst ikke køra han inn i en boks og sige, såleis skal han være. Han leter seg ikke binda nyer. Han auheftur. Kvitt her? Jeg kan løse vi der. Johannes 3:8. Vinteren blæser hver hån og lister. Hver er vinteren? Gjerninger Apostlene 2. Hver var som vinteren til hele anden. Her som hån og lister. Han er auheftur. Og han og Jesus fører noen, altså, tu fylgjer hånden. Tu fylgjer hånden, han fyr undan. Her som han fyr, her fylgjer tu etter. Halleluja. Så er det nummer 19. Heile anden er som vattnet. Johannes 6. Johannes 6. 6:30 til 9:30. Johannes, og har vi Lukas her om skilta. Johannes 6. 6:30 til 9:30. Og henne sørsta, og du sørsta denon, du ståra denen av hatøyne, stå Jesus og råpaie, sigande, om nekkar med vår tiste, let han komma til moin og drekka. Komma til moin og drekka. Drekka kvært. Han utrur av meg, og så skriften hever sagt, ut ur hansara butje, skulle fløyma eier av livande vatten. Hva er det for nekka? Livande vatten. Så stender vers 23, men hetta tella han om andan, som tar som trygg var han skulle motteka. Jesus gjever okkur høyla andan. Til at halde anden var ikkje en given, av til Jesus var ikkje en durmetter. Hva er det at han var ikkje durmetter? Han var ikke til himmels at enn. Og hva måtte han gjøre Arna for til himmels? Hva er det sørste han gjør det? Det er det som han gjør det i Golgata. Her som han døy for akkurat sinter. Han sa blauran. Han var tjøkken gata over, stundjen, neltur, blødde, for akkurat sinter. Og så røys han opp av 3 deg. Og er ikke herfra ned til helvetes, tror jeg der, tror jeg nætter. Så røys han opp av det. Og så fører han opp til himmels. Halleluja. Og så fører han opp i sunne blaue. Hettet det ut av nøystålen i himmelen. Betalninger for akkurat sinter. Og så kommer han i anden. Så jeg sinter var vasket av. Det som tar tro, og han sinter var betalt. Golden. Tøy kunne du holde anden dele i deg. Halleluja. Ja. Han er vattnet. Han er som vatten, ja. Altså, Jesus sier, kom her til mine drekje. Og han som tror av meg, og som skriften har sagt, ut ur hans butje, out of his belly, skulle fløyma eier, rivers, av livande vattnet, of living water. Og til hele anden. Han bor i økere innere mennesker inn i butjen. Og han fløymer ut. Halleluja. Vatten ja, hva er vatten? Hva bruker du vatten til? Vatten vaskande, nummer 8. Enderluvgande. Først du der, er du utmaktaver, du først er vatten. Du vil enderluvgaver. Nøktande, tror jeg. 4, fruskande. 5, viløykehaldande. 6, treit for vøkstre. 6, rønsande. Ødlese 6 tingene, lysingarårene her, om vatten, sier okkur nekka om hva heile anden gjer og i løyvene kjøren tryggvande. Nummer 8, vaskande. Nummer 2, enderlug. Og også vaskande til også at det hong sammen vi halkande. Og heile anden til stendene om til at han halkar okkur. Han halkar okkur. Ja. Vaskande, endurlugande, nøktande, fruskande,
vi lykehaldande, treit for vøkstre, og vi leser i Galaterbrevene 5:22 om avvøkster heilige andans. Avvøkster. Paulus sier at han sett nyer. Jeg vatte, jeg planta, han planta, Apollos vatte, men Gud gav vøkst. Apollos vatte. Ja. Jeg veta. Halleluja. Og det vattnet, hvis jeg heilig anden ikke til stegar, så vil han jo vøkstur. Han må være her. Og han vattnet. Halleluja. Og han røynsande. Takk og lov. Nummer 20. Nu nesten lio. Heilige anden som digvan. Sagt du, hese tingene, vinteren, altså han som vinteren. Han som vattnet. Han som digvan. Og han som olja. Men han ikke de tingene. Han sa likam ikke, han ikke en digva oppi himmelen. Men han sa han som en digva. Som en digva. I Matteus 3:16. Matteus 3:16. Og Jesus, ta han var døptur, før opp bøynavegin ut ur vattnen, og så i himnaner var åpna i hånden. Og han sa Guds anda stujande nyer til dela, stujande nyer, lykka som en digva, og lendande uppja hånden. Lendande uppja, altså Johannes døyparen sa at her, ta Jesus ble døptur. Himnaner åpnaust, så ser han, og en sjøen, heilig andan som en digva. Stujande nyer lykka som en digva. Lykka som en digva. Ja. Hvordan digvan? Digvan 8 ting. Løytaleis, falsleis, kræsen, kvik, vøkur, felagslind, hevur ljømande rødd, hevur indisliga asund. Og öll hese tingene standa i skriftene. Løytaleis, Hasongren 6:9. Halleluja. Hasongren 6:9. Mun digva, mun eudolkaja, åttans øyn. Hon hin øynasta tja maursøyne. Hon hin urvals tja henne som fødde henne. Døtrarna sjau henne og var sikna av henne. Ja, drottningarna og medkonene og tar prusa av henne. Her stender altså, hon eudolka. Ja. Så hon eudolka, hon røyn. Hon røyn. Hon ikke skiten. Halleluja. Hon ikke skiten, hon røyn, hon eudolka. Hon høylav. Det høyla i antemåstu. Nummer 2, hon falsleis, Matteus 2:16. Matteus 2:16. Så jeg sendte tikkum ut ans og seier mitt mittlen ulva, vere tid tøy voiser som høgormar og møgnaleiser som digvor. Så digvan møgnaleis, og ta i Guds ord sjalt sier til at heilig anden deler som en digva i Jesus, og Guds ord sier at digvan møgnaleis, så heilig anden så. Guds ord lærer det. Vi har samarbeidet skrift vid skrift, så lærer vi det. Og heilig anden han møgnaleiser. Heilig anden han eudolkaver. Heilig anden han kræsen. Kræsen. Første Mosebok til Genesis 8.
Genesis 8, 8 til 8 og 9 og 11. Han øysne sendte fram en adigvo fra sær, til å sjå om vøttene var lakka i om han og asjon lendesins. Men digvan fann onga kvilu til ilena av fautesunnen, og hon kom atter til hans her inn i ørskina. Ty av vøttene var og asjonene og allar i hjørne. Ta ratti han fram sinne hånd og tåg hana, og drev hana inn til sunnen inn i ørskina. Og 11. Og digvan kom inn til hans her om kvölde, og så i henne munne var eit olivenblad, sliti av. Sart du, digvan fer ut, og hon teker ikke dett. Digvan fer ikke ut og kommer atter ved en rått i munnen, eller en deg om blæge. Hon fer ut, hon kom atter ikke. Ut atter, og ta henne funnet eit olivenblad. Olivenblad. I munnen. Oliven. Og ur oliven får vi et olje. Så digvan hon fann lov. Hon kom atter vi tog. Hon kom ikke atter vi deia. Hon er kresen. Digvan er kvik. Salmor 55. Seks til tjei. Og jeg sier at jeg hei vondjer lukka som en digva. Til jeg ta vil de fløy av sted og være ved kvilo. Så jeg ta vil de røyka lengt borstur og være verande i øyene, sela. Han ønsker at han hei vondjer som digvan, så vil han kjøtt fløy av sted, eller fløy av sted, tåst, og være ved kvilo. Digvan er kvik. Hon er vøkur, Salmer 38, 14. Salmer 38, 13. Tau at tid hava lie pottana mittlun, tau skulle tid hava som, tau skulle tid vera som vondjiner tja en digvo. Dekka er vi silvure, og henne er fjærar vi gulun gudle. Hon er vøkur. Vondjene tjønne digvo, dekka er vi silvere. Og henne er fjærar vi gulun gudle. Silver og gudle, det er det som vi prøyer vi. Vi prøyer vi tog. Og det er digvan. Det er ikke krakan, eller likka, eller nekkar annar folk, det er en digvan. Som er prøyt vi som tingon. Hon er vøkur. Digvan er fellagslind. Hon vil hava samfella. Apropos 17 Korint 14, her vil løse samfella halka andans. Jesaja 38. Jesaja 38. Hverjer er heser som flikva som et skudj, og ans og digvurnar til glukka søyna. Digvurnar, der flikva saman. Der felagslindar. Digvan hevur ljómandi rødd. Hasangren 2:14. Hasangren 2:14. Og digva moin, som erst og i klivun klettarins, og hinnun løyndu plossun studjana. Læt meg sjå tunna asjøvn, læt meg høyra tunna rødd, tøy rødd tunn er søt, og tunn asjøvn er indislig. Ja, jeg har skriva ljómandi rødd til tøy at jeg har gjort disse notatene etter Bibelen Tjadal. Men her stender altså at hon er søta rødd. Rødd heilig andans er søt. Hon er søta rødd. Heilig anden er henne søta rødd. Legg meg til.
Og nummer 8, hon er indeslige asund. Til samme verset. Og tun asjøen er indeslig. Han sier altså, å mun digva. Hver er digvan? Jeg vet at og i konteksten, eller egentlig er det en hot-elskare som sier vi sånne hot-elskare, og kallar henne en digvo. Men han sier også at han tar om eiene, at hun eier er som en digva. Kvitt her, til at Jesus ser i eienen av sønnen frelsto, og av sønnen bror, han ser hele andan, og i okken. Eiene er jo akkurat som spegelen, eller til eier ljøs likamsins, det vil si at du sarst den innere tilstanden i eienen, skjønner du? Ja, halleluja. Ja. Så hette er altså bibeljonar egne vittnesbord om digvina. At hun er utdolka, Hasangren 6.9, at hun er fel, at hun er falsleis, altså moinaleis, Matteus 2.16, kresen, 1. Mosebok 8, 8-9 og 11, og kvik, Salmur 5.6-6, vøkur, dekka vi godlig silvere, Salmur 8.14, eller 13 var det, Felagslint, Jesaja 3.8, hever søta rødt, Hasangren 2.14, og hever indeslige asund. Indeslige asund. Ja. Hverja asund hever hon? Hverja asund hever hon? Ja, hverja asjøn hei Stefanus, da han var fotler av hele andanen. Bant han døye, han ber fyrt ham som støyna av seg. Legger ikke seg sint at rett har råkning. Og han sa Jesus standad ved høyre hånd feiersins, han fotler av hele andanen stod her, gjerningen av apostlene skjei. Og tøymon taktist asjøn han ser av være som asjønnen tjønnen angle. Han ser ut som en angel. Ja, hva var han fotler av? Hva skal inn ut fra honom? Hele anden. Det er her. Det er her vi suttja da. Vi suttja hele andans vekerløyga. Det kommer til skjønt der, ta i telefonen ble fullt, du var nødt til å køre om han etter teltene for å tømme telefonene. Men hette her om Heilig Andans rød, at hon er bøker. Hasangren 2.14, ja. Den rød er søt, ikke bøker, ja. Søt. Hvis du nekkan hever hørst Heilig Andans rød, ta du så leser at her. Tun rød er søt, og tun asjøn er inteslig. Tun rød er søt, digvan. Ja, men til Heilig Anden. Er han så rød søt? Hon er søt. Han som har hørst hans er rød, nekkan til hørst han tåsa, sagt nokre år og en setning, God, tala I til min her. Det er for omkant ifra der. Og du sier ja, det var en spesiell rød. Og hans rød er lykka nek og en kjensla. Du føler henne. Og I tunnen innere. Men du kan også høre henne. Jeg har vi hørt henne. Og til han rødden som Elia hørte, i 4. kongabok, Nujan, vers 12.
eller fra 11. Og han sier, fær fram og statt opp av fjallen framfor Herren. Og så i Herren fær fram vi, og en mykjel og sterkur vindur skratte fjallene, og breit og stikker klettene framfor Herren. Men Herren var ikke ui vinden, og at han av vinden og en gjerskjolte, men Herren var ikke ui gjerskjoltene, og at han av gjerskjolten og en eldur, men Herren var ikke ui elden, og at han av elden og en still, små rødd. Så stand ikke Herren var ikke røddene, sjåvande Herren ui røddene, tog at en personer at han fra en kvar rødd. Han hørte en rødd, Herren kom, og alt dette eggvislige kom. Men det var til Herren var avveis. Herren var ikke uitøy, Herren i frien. Ta seg ikke om meditasjon, ta seg ikke om indiske hinduisme, eller nekka hindu-tvatl. Men vi tar seg om en sannan innara fri. Du hører ikke Guds rødd hvis du riven, hvis du hever fri, så har du ringt vi høyre Guds rødd. Du måst komme bort fra. Du måst være forstår av. Jesus sier Vittor at kom vi mer og tar for bort fra. Kom vi mer, kom i avsøy, kom til søyes og kvill til kunne sinter. Og han for sjálfur avsøyes ned av fjallet, tar sånt hver våre, og være i bøn alla nottene. Han måtte innstilla seg, han måtte fokusera og bya, og høyra fra ferien. Og han sier sjálfur, jeg kan ikke gjøre annet enn det som suttje ferien må gjøre. Og det bokstavligt. Han utførte det som han og i samrøy ved ferien, hei se og hørst. Han visste hva ferien at leie gjøre. Ta i han vakt i opp Lazarus, han sier i sinne bøn til god feir, feir, takk derfor at du hever hørst med. Ta det langt og avtale hva skulle hente. Han visste han skulle røysa Lazarus opp. Han boja i vi vilja enn til hva deir, faktisk. Det han sier vi Marie, om du tror, så skal du suttja større enn hetta, så skal du suttja Guds dult. Han måtte egentlig vi Guds størløyga, Guds dult, og i tog at han for å vekje opp Lazarus. Det var det som han måtte vi i tog sambanden. Halleluja. Og han gjør det jo ikke annet det som han ser ferien gjøre først. Da jeg fortalte at det som hendte i kvöld, God visste meg. Han ville nærste av den her, han ville styrke han. Og du må ikke fære sted igjen før du er by for noen. Og da jeg så gjør det, så hendte det. Halleluja. Han ble styrker. At han og elden og en still, små rødt. Og så tåser Herren vi Elia. Og så ut kom en rødt at honom og sier, hva gjørst du her, Elia? Hva gjørst du her, Elia? Han teska i. Og ut i frien. Da Elia var kommet av så han var inne i hedlen der. Han rundet undan Jezabel. Hva gjørst du her, Elia? Halleluja. Så kommer vi til oppenbering nummer 21. Heile anden som olja. Olja. Tvei ting. Olja gjør glede. Hebrea brev 8:9. Tu hevur elska rattvise og hata misgjør. Tu hevur god, enn ta tun god, til salva vi gledes oljene og pomtuna felavar. Salva vi gledes oljene.
og pum tuna felavar. Jesus var glævur. Altså, glævur i andan. Han tjekk ikke ved når grån og lengun, tungun ansikte og simpelthen så surur. Han var som holdt glælindur. Og det var en andalig glede, en sånn glede, ikke nekka falskt, ikke nekka oppgeila, ikke falskt, en sånn glede. Og en av avvoksen andans glede. Galaterbrevet 5:22. Men avvøkstur andans kærløyke, glede, friur, lengmø, mildseme, gauseme, tryggv, eimjugløyke, frahaldseme. Vi møter sluken rången lev. Nummer 2 altså glede. Heilig anden virker en glede, en sanna glede. Og jeg har sagt at fyrr at glede kjem nummer 3 egentlig. Tog at det er rettvise fyrst, og så kommer frigjør, og så kommer glede. Rettvise gjørt vi god, rettvise gjørt vi trygg, har vi fri, vi god. Rettvise gjørt vi trygg, har vi fri, ja. Halleluja. Hikk, olja gjør glede, Hebreabrev 8:9. Jesus var salvar vi gledesoljene, gledesoljene. The oil of gladness. Og så nummer 2, at olja grøyer, Lukas 24:30. Lukas 24:30. Olja er et symbol, eller olja lyser, grøying. Og før til hansara, og bantum svar hansara, hedlandi olju og vun ui. De brukte olju til å grøa. Hans nere, som var fattelig rånsmann av hentur, han er i svar, og ta miskun samartanaren, han helte olju og vun i svarene, for å grøa. Og olja er heilig anden. Det vil si at vit, som er knust, og hava svar, hava ilt i salene, ilt i hjertene fra akkurat syndaløyve. Vi kommer til Jesus, og han heller olje og svar. Nei, olje og vun ui. Olje er grøying, og vun er glede. Vun er også Jesu blau, men det er også glede. Han gjør okken glede, og han grøyer okken. Han grøyer okkara sal, okkara hjärsta. Det vil sige at han vaskar syndina bort. Syndasekten er avvaska. Vi ber ikke til byrna mår. Samviskan vil røyn, vi vil være lattare. Jesus bor i alt, fyrir okkon. Halleluja. Olja gjør gled, og olja grøyer. Hatta var det her 21 åpenberingarna om person høylags anda og hans virke. I Jesu navn. Amen.